workshopen nå kommer også ta oss og oppgradere 1150. Og vi får en nummer to. Tuller du eller? Vi får en nummer to. Vi er tilbake med en ny episode av dere fantastiske spillet her. Men det er kanskje ikke helt riktig å kalle det her for et spill, for det her er nemlig en helt ny opplevelse. Hjertelig velkommen til Stormen, Bil og Bensin, eller rettere sagt som spillet heter Gas Station Simulator, som jeg da kaller Stormen, Bil og Bensin, altså det er det navnet dere har navnet i stasjonen. Vi har her våre, selvfølgelig vår lagbygning, vi har vår garasje, vi har vår bensinstasjon, vi har en god del ting vi skal ta oss gjøre i dag, og jeg er super stoked på denne episoden her, men det aller første vi skal ta oss og gjøre, altså sjekk her da, jeg har Martin svart, og så har jeg gjort noen med stormenfarger, altså på serien her også, det er kult. Men i alle fall det første vi skal ta oss og gjøre er å hente våre kjære Ruby her nå, så skal vi ta oss og fylle på litt den bensin på hun. Skal vi se. Fylle bare på med en eneste gang, og så kan vi bare ta oss og interakte, siden det har nettopp vært en stor sandstorm i ørkenen her hvor bensinstrålen vår er. Så derfor så har vi rett og slett skapt noen problemer som vi skal ta oss og fikse opp i her nå. Og steike, altså dæmen døtte om dere drittungen denne kjenner nå her, da blir jeg så sur. Og sånn. Som dere ser her, så har det selvfølgelig blitt kø, for her har det kommet en stor sanddunk. Så derfor tar vi bare kosten her nå, gjør skikkelig sånn Harry Potter magic og bare BOO! Kjører på, kom igjen nå, kjør over. Det har ikke vært så vanskelig her. Altså, jeg vet at bilakers er helt sinnssykt elendig, men kom igjen da. Dere klarer å få dere over dunken der. Sånn, og så bare kom seg over, hvis du, din lille... Kjenner videre. Så får vi rett og slett ta oss og plukke opp den her. Plukke opp den resten av sanddunken her nå. Sånn. Og så får vi bare ta oss rygga tilbake. Og så får vi bare ta oss i plass til egentlig alle de andre som er her. Vi har gjort en god del ting, og nå skal vi ta oss og oppgradere vår bensinstasjon til level 5, som er selvfølgelig et stormskritt fra forrige gang. Dette er også den siste nivået, eller siste leveren for vår fantastiske bensinstasjon. Som dere sikkert har skjedd, så har det skjedd en god del ting her. Jeg har både malt garasjen, jeg har både malt her, altså jeg har tre plasser hvor jeg kan ta også ha folk. Jeg har til og med vår kjære ansatt, Amelia, som vi har her i forrige, som vi hired, som vi da ansatt i forrige video. Hun er selvfølgelig på resting, men jeg har også ansatt en ny kiss. Vi har 6 stykker på cash-registret, skal vi se. Kan vi ta også bruke Ricardo, eller er han flink? Han er stats på 3 i cash-register, og hun er, oi, hun er 9. Ok, Amelia, vet du, ingen hviling på deg. Vær så god, kjør på. Du skal få lov til å begynne med en gang, og det samme med Ricardo, du skal også få lov til å kjøpe på med en gang. Du skal ta også begynne å fuel cars, rett og slett. Så da, nå har vi masse folk her nå som står og venter på å få betalt på bensinstasjonen vår. Forresten, jeg har også tatt og malt alt på innsiden i stormen blå, så det er jo dødsstille det også. Det er råkult, så nå har liksom hele vår franske bensinstasjon i stormenfargen, akkurat som jeg ønsker det. Men vi mangler jo en god del produkter, så vi skal ta og bestille det. Her kan vi ta og slenge litt mer brus, egentlig. Ikke mer av det her. Her er skammehjørnet, hvor vi har tobakk og alkohol. Og så har vi selvfølgelig litt denne solbriller som vi har her. Og så har vi selvfølgelig iskrem. Er det fullt heller? Ja, det er mer eller mindre nesten fullt her. Mangler 4 iskrem. Men den er grei. Altså, jeg er jo en veldig smart person da. Eller i alle fall, jeg vil kategorisere meg selv som i alle fall en smart person i dette spillet her. Siden jeg kjøper alle varene som du kan kjøpe for veldig, veldig billig. Og selger dem for veldig, veldig høyt. Så hvis jeg ser en profit på kanskje 20, 30, 40 kroner. Så tenker jeg, kjør på. Let's go, vi kjøper det. Hvis det er sånn 5-10 kroner hvor du kan tjene på det, så ønsker jeg å kjøpe det. Ikke deltatt. Noen ganger så er det kanskje litt nødvendig ettersom som du ser her nå, så har jeg veldig mye annen her. Jeg tror faktisk at de her grisebillige, sammen med de her også. De begge tåene her, hele det skapet her generelt egentlig, har jeg kjøpt for grisebillige, og selger dem for, ja, dyrt her. Det er brus, ikke sant? Det er brus. Så der står han fyller på der, nydelig, hun gjør dere. Da kan vi egentlig bare ta oss og starte med en eneste gang da, og oppgradere egentlig bensinstasjonen. Det er jo det som er våres current task her også. Så da, gas station, level 4. Da kjører vi på, folkens, og oppgrader den til level 5. Vi har 4700, og vi trenger 1500. Let's freaking go! Gas station, level 5, og hva som har skjedd? Har det skjedd noe nytt, egentlig? Altså, ingenting nytt da, i hvert fall. Jo! Her er det for du. Ok! Når du oppgrader det da, så... Ok, det blir større bakom, ja. I alle dager. Det blir større bakom, ja. Da har vi flygende tobakk. Alright. Flygende tobakk og skammehjørne. Det får vi bare plassere inn her, da. Hæ? For plassere skammehjørne, får vi plassere der. Tilbake med det. Og tilbake med alt dette her. Og brillene må vi selvfølgelig ta oss og flytte. Og så må vi ta oss og male denne plassen her også. Alright. Spennende. Skammehjørne. There we go. Plassere glassene som vi har her på solbrillene med det. Den var jo fin da, men den kan vi egentlig bare ta oss og fjerne med eneste gang. Skal vi se, tønn dere søpla der, egentlig kaste ut den.
Og så kjører vi på. Det som er veldig kult nå at nå har vi faktisk muligheten til å oppgradere det veldig, veldig heftig. Som vil si det at nå kan vi faktisk enda med racks. Og det som også er veldig kult her da, det som er også veldig, veldig kult, at for eksempel, folkens, vi har faktisk muligheten til å kjøpe, nei, det er ikke dere. Vi har kjøpt nye for teddybjørna. Vi har pastries, og det er jo dritkult, vi har pastries, folkens, vi har pastries. Ja, det digger jeg. Og selvfølgelig leker. Det er kult. Jeg ønsker å kjøpe med en gang med pastries den, altså vi må selge ferske skoleboller, vinebrød, veteboller, rosinboller og alt det som er her. Workshoppen nå kan vi også ta oss og oppgradere. 1150. Å, vi får en nummer to! Tuller du, eller? Vi får en nummer to! Da kan vi gjøre det her enda raskere, jo. Å, halleluja, kryss i taket, hæ? Kanskje hvis vi gjør det på varer som er 4. 600, det var jo veldig lite. Alright, vi får faktisk tak også, ja. Ok, nice. Veldig, veldig fett, men er det her alt vi kan oppgradere? Kan vi ta oss oppgradere enda mer? Level 4? Nei da, vi kan ta det nummer 5. Alright, sweet. Ja, det her er stille, ja. Det her er stille. Har vi enda en level? Det var 5, den er grei. Den er 5, den er 5. Og den er 5, maximum level. Alright, jeg mener dette for dere, folkens. Det er faktisk dødskult. Jeg digger det, fuel supply. Nå har vi 1000 nå, faktisk. Den kan ta fylle opp med 500. Hvor er det 1000 kroner? Vi har 786, ja. Woo! Oi! Vi sitter av 1000 kroner! Vi sitter av 4-5000 kroner på denne syke greien her! Ja, det er vilt, altså! Det er seriøst vilt! Men sjekke på her, folkens. Sjekke på det her, altså. Det har jo blitt helt vilt, det der varehuset her nå. Ja, det er nydelig, altså. Det er seriøst. Det er eye candy. Det er vakkert å se. Her, da. Her lever det søppel, da. Altså, det som er greia med det interiøret her, vi har enda med farger. Jo, vi kan faktisk male, ja. Vi kan faktisk male. Alright, jeg trodde ikke man kunne male. Jeg trodde ikke man kunne male det tatt, da. Ok, men jeg kan, ja. Se her, da. Den lyse fargen. Ja, den var jo dødstil, da. Den lyse fargen, vet du. Og så er jeg prøvd å male svart her, ja. Alright. Nei, men det, vet du, folkens, det synes jeg er veldig kult. Det synes jeg er veldig stilig. Her. Jeg har fått gitar her, og jeg får andre ting. Og så oppgraderingen her har jo vært veldig, veldig kul, da. Kan jeg kaste det her? Nei, jeg må ta det med å kaste. Ja. Skal ta oss en Kobe der. Kobe. Oh, nice! Den var fet. Den var dritfet. Åpne opp her også. Har vi fått nytt, egentlig. Selvfølgelig bare andre vanlige shelves, som jeg har tenkt meg, egentlig. Alright. Men det som i alle fall, jeg synes det som i alle fall er mest stoked over, er at vi har fått enda en mulighet her nå for å oppgave garasjene. Og grunnen til hvorfor det, folkens, det er jo for at profiten her er helt vild. Se der, da. Dobbel opp, hæ? Altså, den profiten her er jo helt vild, da. Skal vi se nå, hva har vi? Vi har to ting som skal ta oss repper her, men vi må ta oss repperen her først, ok? Den reier, vi fikk ingen produkter på retargeren der, så da må vi hente hele vennene derifra. Så da har vi ett hjul som vi skal ta oss og fikse her med eneste gang. Jeg lurer virkelig på hva profiten her, ass, for det samme gjør jeg jo med akkurat garasjen. Jeg kjøper bildekkene for grisebillig. Altså, seriøst, de selger for, jeg tror de selger for 90 kroner, altså, jeg kjøper meg for 40 eller sånn, da. Nei, 110 kanskje er det. Altså, det er jo enda mer. Altså, ikke snakk da, det er i alle fall, som jeg skal si, det er veldig, veldig lite som jeg kjøper det dekket min for. Samme med olje, samme med sparkplug, scratch doctor, mirrors, alt det som er. Altså, jeg nailer dere her også. Ikke kjøp det på dager hvor det er dyrt, ass. Det er en dum ting å gjøre. Batteriet skal vi også ta og skifte ut her nå. Enkelt og greit. Og så får vi bare ta oss og mart alt sammen. For mart det som er, nå har vi også fått litt oppdrag her nå om å lockpick, altså bilene her på høyre siden. Time left, for vi skal ta oss lockpicken her. Skal vi se. Det som er litt bekymret for, at jeg tror at jeg har litt eller lite av det her. Hva hører jeg for noe? Og coolant fluid, ja. Ok, vi kan ta oss og skifte faktisk kjøleveske og sånn, ja. Alright. Den er grei. Sånn. Da. Vær så god. Vi fikk 500 kroner på krisen her. Oh god damn, man. Altså, skjønner dere, 4600 kroner. Det er nå, folkens. Det er nå pengene begynner å rulle inn. Amelie på cashregisteret. Vi har Ricardo på fueling av bilene. Her kommer det folk inn, altså, med nye biler hele tiden. Han sliter litt, han strøgler litt, han er rett og slett fordi at jeg har selvfølgelig parkert Ruby rett utenfor. Ja da, kompis. Ta runde 2 sekunder, da. Ta runde 2 sekunder, da. Eieiei, chupapi! Hjertelig velkommen tilbake, Elon Musk. Det er alltid hyggelig å se deg. Yes, hallo kompis. Skal vi se. Kjøre på, og mens du gjør det der. Skal vi se, jeg kan selvfølgelig ikke åpne den der, nei. Nei, av alle ting, jeg kan ikke åpne den. Kan jeg åpne den da? Den kan vi åpne. For det som er greia, som dere sikkert har merket det med de forrige videoene, at man har muligheten til å få ting herifra. Hvis du åpner dere card chunks her nå, så har du muligheten til å få for eksempel sånn litt lys, og du kan finne UFO, som i alle fall jeg har funnet, og det er masse ting man kan ta seg finne her. Åh, det er vanskelig med rassen der. Masteren er egentlig bare litt mer vanskelig for hver eneste oppgradering. Jeg tror det er for mange som klarer faktisk.
Jeg tror det er alt for mange som skal være igjen. Men du kan jo få litt sånne store gevinster på nesten 30-40 kroner her da. Skal vi se, nydelig. Den fikk jeg litt om 20 på. Så det er, ja, det sier litt annet, ass. Det sier litt annet. Fuel delivery, den i alle fall, den fuelet. Ja, vi kjører den her nå. Kjører det hele på bunnen her nå. Skal vi se. Vær så god, offisier. Vær så god, offisier. Altså, seriøst, har det jo kommet en stor møte, eller på kun den der offisieren, eller? Kun politiet som jeg er. Skal vi se, klarer det her enn det. Ja, den blir litt vanskelig, ass. Den blir litt vanskelig. Jeg går litt fort frem også, men den blir ganske vanskelig siste. Jeg har den absolutt. Sånn. Nei, jeg vil ikke ta telefonen. Jeg vil ikke ta telefonen. Politiet er her også. Åh, ok. Jeg må fjerne den der med en menneskene faktisk. Jeg må få Ruby, og så må jeg fjerne den der menneskene. Det går ikke bra med det her. Sånn. Kjør på. Og så, husk høyre-regelen nå, hæ? Husk høyre-regelen. Vi har muligheten til å asfadere hele driten her. Og det synes jeg er veldig stilig. Det synes jeg er veldig, veldig kult. Så det er en ting vi skal ta og så spare opp her nå. Det er en ting vi skal ta og så spare opp til. Og selvfølgelig ta og så kjøpe gjennomfør. Asfalt på veien. Så da så sjekker jeg nå på car parts. Så ser jeg at tires er ned på 50 kroner. Scratch removeren er på 75. Så den er veldig, veldig billig med tanke på den er. The mirror glasses er ganske... Den er helt normal egentlig. Den er på det den på en måte bruker her på average price. Engine oil. Den er... Ja, særlig for 10, det kjøper på 10 kroner, særlig for 25 kroner profit, det er mye, fortsatt. Så det er liksom, det er det greia. Car battery, derimot, den skulle vært litt lavere, spør du meg. Spark plugs er også, for så vidt, veldig profitable, så det er også greit. Coolant også, 20 kroner, så den er også veldig profitable. Men, det jeg skal ta oss til å gjøre nå, kjapt og enkelt, vi låner 1000 kroner her, den har selvfølgelig 10% interest fee, og så kjører vi på med å gå helt tulling. Det jeg trenger mer av er, det som kan være greit, er selvfølgelig litt av den her. Sånn, så bare åpner vi den, så ser vi hvor mye vi har. Jeg tenker vi kjøper 4 stykker på starten, så får vi se egentlig på hvor det ligger den. Den kan vi ta og kjøpe 6 stykker av, enkelt og greit, engine oil, det kan trenge 2 stykker av den for eksempel. Kjøper ikke så veldig mye av den, proffen er fortsatt veldig høy. Scratch moveren, det vet jeg at det går en god del av. Kjøper 8 av den, og tires ikke minst. Så 1300 kroner, kjører på. Order. Let's freaking go. Og sånn gjør jeg det. Sånn gjør jeg det for å få masse profit her med en eneste gang. Låne 1000 kroner, kjøp opp alle sammen for en billig penge. Det kan jo, altså det er jo selvfølgelig risky, det er jo litt sånn som gambling. Det kan jo være til neste dag, så det er enda billigere. Men det kan selvfølgelig også være at det er enda dyrere enn dagen etterpå. Men som jeg merker med spillet her, så vet du mot aldri. Det er liksom, det er både litt gambling. Det er det. Men det som jeg i hvert fall vet, jeg låner penger, folkens, når jeg vet jeg har muligheten til å betale tilbake. Aldri lån penger hvis du vet at du ikke har muligheten til å betale tilbake. Aldri gjør det. Så da tenker jeg det er på tide at vi faktisk tar og så tar den telefonen her nå. Det er garantert onkelen som ringer. Og da har vi i alle fall task completed. Nei! Okay, when I collected all the money, I called the uncle to get even. Alright. Så når jeg har 5000 kroner, så skal jeg ta oss ringene, så skal jeg ta oss gi tilbake pengene. 5000 kroner, for jeg tydeligvis har lånt den det. Tydeligvis way back in the time. Og etterpå det ser jeg muligens ferdig med spillet. Altså, I don't really know. Men i alle fall, jeg har et lån på 1100 kroner. Det må jeg i alle fall ta oss og betale tilbake først. Og det kan jeg ta oss hjem eneste gang. Det er også penger som jeg får veldig, veldig fort. Ja, kjør på. Pedalon, vi tar tilbake det. Vi har også en liten ny mail her nå, men det er basically bare transfer, det er det. Ok, så that's basically it. Det er vel ikke så mye mer her som vi kan ta oss og gjøre noe. Annet enn faktisk det å kjøre på med i alle fall, og betjene kunder som er her. Nå har vi to stykker som er her nå. Skal vi se, kjører jeg på. Vær så god, tusen hjertelig takk. Kjører på med å fylle opp alle dere her. 29 kroner, og så kjører vi på her nå på politibetjenten. 48 kroner, og siste her nå. Som dere sikkert ser, som dere sikkert forstår, pengene renner inn, altså. De gjør virkelig det. Så får jeg i alle fall Amalie, eller Amelie heter jeg, beklager. Det er virkelig skuffende å ikke kunne navnet på, men hun heter Amelie, ikke Amalie. Jeg skammer meg hver eneste gang jeg sier dere der, sier Amelie. Nei, jeg sier Amalie når det egentlig er Amelie. Vi finner også Golden Lamp som vi kan sette opp. Det var de Gold Home Lamp, akkurat de her. Det var de vi fikk av å lockpikke døra, som vi ser at det har litt mer lys som vi kan ta og gå på. Skal vi se, vi har også Old Wheel her nå, som vi skal ta og plassere opp en eller annen plass. Spør til her. Gjør vel susen, her kanskje. Nei, altså, I don't really know her. I don't really know, man. Kanskje bakom her, kanskje greit. Vi har en klokke her også. Vi har også enda en lampe, som vi kan bare ta og satt her for enda mer lys. Jeg er veldig, veldig glad i lys, spesielt på plassen her, for det er sinnssykt dårlig med lys her. Hangar, det fikk vi selvfølgelig, og det var også fra bak her. Ta den, plukk opp den, og så setter vi opp den her igjen.
får vi dekorert den litt finere. Sånn. Åh, jalla, hører dere se? Mashallah, hører dere se? Hører dere hva som skjer? Det er partybussen da. Jeg skulle ikke si at det var nudistbussen, men det er jo ikke det. Det er jo turistbussen, det er jo aliens fra selveste Area 51 som er på tur tilbake til bensestasjonen. Jeg visste det, folkens. Jeg visste at jeg ikke skuffet dem her. Jeg visste at det er bensestasjonen her nå. Stormen, bil og bensin. Selvfølgelig, dere blir ikke skuffet om dere kommer hit her. Dere blir ikke skuffet i det hele tatt om dere tar turen hit. Skal vi se her, vet du. Her er veldig kommet her. Hjertelig velkommen tilbake, folkens. Hjertelig velkommen tilbake. Veldig hyggelig å se dere. Ja da. Beklager, det er ikke meningen. Sorry, det er ikke meningen, beklager. Det er ikke meningen at dere kaster så sinnssykt mye her. Sånn, fjern alt dere her. Så må Emelie, Emelie her nå, bare kjør på. Og bare møkk, eller ikke møkk, men bare gjør så mye du kan her. For nå kommer det til å gå masse foran. Nå kommer det til å få panikk. Altså, garantert, vi kommer til å få så panikk av det der. Kjær, stoppfylt deg. Stoppfylt. Partybussen, tilbake. Fikk du til å gjøre det? Ricardo, hæ? Gjorde du ordentlig? Ok. I trust you, man. I trust you. Ah, snakk om å si at det er store summa, ass. Nå kommer Dennis også. Vet du. Kom igjen da, skynd oss og ta det dekket nå. Skynd oss og ta det dekket, for nå skal jeg bette meg ta det dekket. Og smelte jeg knallhardt tilbake i pannen. Kom igjen da, Dennis. Dennis! Hvor er den da? Din drittunge, hvor er den? Jeg hører jeg, din tulling. Spennende om her. Der er du, Nei, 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 kom igjen. Hvor er den? Kastet dere stingpommene sine, ass. Åh, drittungen hennes, ass. Skrø han, da. Der er jo din lille luring. Kom ut, da! Jeg skal føle at han skal ta han. Dennis! Han er hit! Nå skal vi elde med oss gå. Åh, bomma, kødde. Da var sånn ut. Da tar vi med kosten. Vet du hva er kosten? Da har vi med kosten knallert der, så du har alle skinnet. Dennis! Kom tilbake! Skal du stikke av med Ruby, he? Stakk inn her, han gjorde den. Den lille luringen, he. Stakk av inn her. Go back. Hvor skal han da? Dennis Fort, jeg. Åh, det er der han bor her. Jeg har funnet ut på hvor han bor. Bakke der, folkens. Bakke der det ingen skulle tro at noen kunne bo. Der bor Dennis, jeg. Der bor drittungen Dennis i ørkenen. Så har jeg bestilt opp en god del produkter her nå, og nå er jeg sikker på at mitt varehus, det kommer til å bli stappfullt. Men det som jeg er veldig nysgjerrig på, det er at siden at nå har vi oppgradert alle sammen til level 5, og da har vi muligheten mellom bakeri, altså bakstverk, leketøy, og hva da? Teddy bears liksom, altså kosebamsa. Men jeg sjekket på det, og det var faktisk veldig, veldig lite profit det var på å tjene på både leketøy og teddybamsa. Så derfor kjører jeg på med å ikke ha dem i butikken, siden alt det andre som vi har, det har vi muligheten til å tjene enda mer på. Så i stedet for bare for å ha det, så skjer ikke noe vits når det er liksom sånn. Jeg tror kanskje det meste var kanskje 15 kroner profit. Jeg tror det på en måte var det meste. Du får på en måte litt av på en måte det samme når du har snacks og drinks og hele pakka der. Altså, jeg trodde det kunne bli fullt da, men det gjorde det ikke i det hele tatt. Det var jo ikke i nærheten fullt heller. Men jeg ser liksom ikke noen grunn til å ha det. Jeg kjøper det garantert sikkert senere, men akkurat nå så føler jeg det på en måte at nå vil jeg heller spare opp nok penger egentlig til å kjøpe det på en måte det jeg ønsker meg. Og så kan vi ta også utvidet litt med bredere utvalg til etterpå her. Så i alle fall her nå skal vi se, jeg vet ikke hvor mye vi har plass her eller. Kjører jeg i hvert fall på med det her. Pastries i alle fall, det var det stor profit på, så det er fantastisk. Tobakk, kjører på en plasser det alt sammen. Herre og skal ut. Alt sammen her nå, kjører på en plasser det hit. Her er vi andre greier også, litt mer sponges. Iskrem kjøpte jeg selvfølgelig enda mer av. Og så har vi selvfølgelig enda mer drikke. Chunky O's. Og that's basically it. Jeg må vel ta og kjøpe enda en pastries, tenker jeg egentlig, for pastries, det digger jeg. Altså, det er en ting som jeg synes, og det synes jeg er bare dødsstilig, at vi faktisk har muligheten til, skal vi se, pastries her nå, på denne pastriesen her nå. Ah, jeg digger det. Det er liksom det som gjør en bensinstasjon komplett da, i alle fall for min del, det er selvfølgelig at vi må ha pastries. Uten tvil her, hæ? Ah, jeg digger det, Det er så rått, det er så fett at vi har muligheten til å ha det i spillet her. Det er liksom sånn, skal vi på bensestasjon, de har gode boller, de har gode bakstprodukter. Absolutt donuts, veteboller, vinneboller, alt det som er. Så dessverre så synes jeg det er veldig skuffende at de enda ikke har kommet ut med denne car wash oppdateringen her nå, men jeg håper i hvert fall i nærmest fremtid at de kommer ut med en ny car wash. Hvis du ønsker en ny episode her før i hvert fall den kommer ut, hvis den i hvert fall kommer ut, så må du da huske jeg en stor tommel opp på videoen her, det må vi ta oss gjøre med eneste gang. Jeg i hvert fall kommer til å lage en ny episode her nå, i hvert fall når den oppdateringen kommer ut, kanskje kommer til å lage en til, det er dere
dere som avgjør egentlig. Men jeg synes det kjempekult. Jeg digger at vi har kommet oss til level 5 i absolutt alt. Vi har en stor menstruasjon med masse produkter, vi har masse muligheter. Og vi kan ta oss og oppgradere enda mer ting, gjøre plassen enda mer stilig, fokusere alt liksom 100%. Og generelt bare kose oss, rett og slett bare ta oss og gjøre det. Men som jeg lovte dere, selvfølgelig, vi skal ta oss og, jeg tror decorations tror jeg. Vi skal ta oss og oppgradere tingene som har på utsiden nå. Jeg ser at jeg har en god del ting som er med sånn, hva heter det, med sånn lås på. Og det må jeg faktisk fikse. Jeg aner ikke på hvordan jeg fikser det, men vi skal ta oss og oppgradere til asfaltvei. Det var det siste ting vi skal ta oss og gjøre her nå. Før vi tar oss og avslutter denne episoden her nå. Jeg ser 380 kroner her nå. Men se hvordan det blir, forblir da. Det er mest stått over. Jeg ser at det er ikke noe vei inn her nå til carwashen heller. Det starter på et rad, men that's it, ass. Det er that's it. Ikke sånn her for eksempel, her er det en vei til noe som helst der. Men hva er det for, hæ? Hva er det for? Kanskje grunnen til hvor ting er låst, er for at jeg fortsatt har de der sanddunkene her. Jeg vet ikke. Men se hvor stilig det er, folkens. Jeg synes det er råstilig at nå har vi endelig fått pimpa til, i hvert fall asfaltvei. Så da skal jeg sette mine trofaste hjelpere, mine trofaste ansatte, både Amelie og Ricardo i arbeid. Og så vil jeg si tusen takk for sånn her. Hvis du likte den, så ta gjerne og legge en stor tommel opp. Ta gjerne og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Og så får du ha en fantastisk fin dag videre, og kommenter gjerne om du ønsker en ny episode, så snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt da.